Aha. Aha. Atayın ya. Woo! Jag är rastlös. Men vad fan ska jag göra? Fuck i dräcken, fuck i festen, fuck i pulen, fuck i köre. Har prövd att gå på kamp men det var ingen som fortalte att man inte kunde ha med varken gunner eller batteri. Alla barn ska ha rätt till att gå på en skola. Men vad skedde med rätten till att handla på polen? Det är en mänskerätt för mig att kunna ta mig en fest. Att jag ber om mig pils, men jag får bara käft. Flera vuxna säger till mig, du må gå till psykolog. Men jag går ju till den bästa, nämligen Snoop Dogg idag. Jag spurte Snoop vem han ville ligget med av disse. Han svarte begge to, var orsje som en nisse. Jeg var en rundbrenner før, men alt ble forandret den dagen jeg fikk nærkontakt med Lena Alexandra. Men hun nekta meg å gjøre henne til min bitch. Så nå er jeg bare ung og pist. Ung og pist. Otto Junior er ung og pist. Otto Junior er ung og pist. Otto Junior er ung, ung, ung og pist. Erik og Chris er en jævla vits. De er verre enn Melodi Grand Prix for kids. Som er barnemesterskap i å drite seg ut på scenen. Jeg spyr hver gang jeg hører Oriuska Bena. Drittfilm for barn, si meg hva er poenget? Olsenmannen junior, fuck meg hardt og lenge. Helmax Egon, og jeg har en plan. Jeg har en plan, videre bank så fort som faen. Jeg ser en rikmannsbil, det er ikke sånn det skal være. Da går jeg rolig bort og blir bedre kjent med kjæra. Jeg hater Topp, jeg hater Donald Duck. Jeg vil ha blader med damer som suger kuk. Å kjøpe hore blir forbudt fra 2009. Da er jeg i puberteten, det har ingenting å si. Jeg hater alt av politikk, jeg blir heller anarkist. Jeg er Otto Junior og jeg er ung og pist. Ung og pist. Otto Junior er ung og pist. Otto Junior er ung og pist. Otto Junior er ung, ung, ung og pist. Jeg er respektløs, men jeg krever respekt, det er mitt motto. Jeg synes du gjør det bra, du gjør ikke skam på navnet Otto. Hold kjeft din jævla olding. Nei, det er bare kødda. Å bli hetsa og fornærma, det har aldri noen dødda. Kan du lære meg noe mer, din jævla fuckings imbecil? Bli litt grovere i kjeften, det er alt som skal til. Jeg er Otto, snart er jeg pensjonist. Jeg er Otto Junior, og jeg er ung og pist. Ung og pist. Otto Junior er ung og pist. Otto Junior er ung og pist. Otto Junior er ung, ung, ung og pist.
女性死神協会の定例会議を始めます。その前に、なぜ黒土隊長がここに？ネムが留守だから私が代理できてやったのだよ。感謝した。お引き取りください。ああ気にしないで、会議を始め、お引き取りください。あ、いやだから決して、あ、面白半分できたわけでは。